I år så har vi fokus på lydmiksere hos oss på lydrommet. Men vi har også med oss litt trådløsutstyr og litt medhørssystem fra Ibsen. Det er inhouse-produksjon hos lydrommet. Og så har vi en kodek med oss, en kodek-kommentatorboks fra Aeta. Og det som tar mest plass på standen, det er miksere fra Yamaha og Kalrek. Den mest spennende nyheten jeg har med meg i år, det er Kalrek Type R. En mikser som er laget først og fremst for radio, men som passer veldig bra også for TV. I og med at den har en god del funksjonalitet som man typisk bruker i kringkasting, med kommunikasjon og kontroll da, av mikseren.